ikke noe vinner. Hallo, mitt navn er Egil, og her er en video av meg som sier navnet mitt baklengs. Ligger jeg. Og mitt navn er Ole. Jobb var en av de mer velstående mennene på sin tid. Her er et bilde av han. Han kom fra det gamle landet Uz, som ligger øst for Israel. Han eide en god del kameler og geiter. Så var han også, som mange andre, kristen og levde et godt liv. Men en dag ble han satt på prøve av selveste Lucifer. Ja, nemlig Belzebub. Bibelen forteller at djevelen selv prøvde å få Jobb til å slutte å tjene Gud med ondskap. Dette gjorde han ved å utsette Jobb for diverse prøver. Han ble for eksempel fratatt sin gode helse, en del kameler og geiter. Jobb blir utsatt for prøvelser av bibelske proporsjoner, men han gikk opp. Dette kalles et budskap. Ok, hva er ditt syn på ondskap? Ondskap skulle man avskaffe, for det bare skaper mer ondskap. Ja, det er helt umulig å få løse en ting med ondskap. Det er mitt. Hva er ditt syn på ondskap? Ja, så når du spør meg om ondskap, da tenker jeg med en gang på menneskerettigheter. Så kan jeg si at ondskapen, den må jo være det tydelige brudd på menneskerettighetene. Ja, hva er ditt syn på ondskap? Tusen takk. Ja, hva er ditt syn på ondskap? Mitt syn på ondskap, det er at det er noe som finnes hos alle mennesker i større eller mindre grad. Det er alt fra muslimer som synes det er dumt å gå rundt i bikini, og nordmenn som synes det er dumt å drepe dyr for å få halalkjøtt. Dette er et dilemma her i verden. Slow-mo. Testing. Og mitt. Nå begynner jeg. Hva var det jeg skulle si? Vet du, jeg må bare få litt bra sånn.